Og da var det også starter. Og ta han en runde rundt han og sånn. Så surer han opp. Og da tar du den som blir der, gjennom. Sånn. Da har du rundt sånn, og så drar du ut der. Og da har du... Blå for oss, Det er bra.